Hei, jeg heter Anita Morales-Stokdal og frivillig koordinator og leder i teamet Frivillig sentral. Hos oss er det en blanding av by- og bygdekultur, men kommunen er preget av både bondekultur, dugnadsånd, giverglede og det å gjøre hverandre gode. Da vi ble med i prosjektet, fant vi fort ut at vi hadde mye vi kunne bygge videre på. For oss ble det viktig å finne ut hva ville vi med dette prosjektet når vi skulle sette i gang. Hva kan vi hjelpe hverandre med? Hvilke strategier har vi? Hva betyr det for oss? Hvilke ressurser har vi? Og hva har vi fokus på? Hvem kan vi samarbeide med? Hva er viktig med gode møteplasser og arena? Altså de frivillige ressursene. Altså må vi samarbeide med de vi allerede er med på samarbeidet nå, ulike avdelinger i kommunen, på tvers av organisasjoner, ulike organisasjoner. Hvordan kan vi best være til fordel til hverandre akkurat da? Vi landet på å ha kafédialog og medvirkningsdialog. Vi samlet 27 forskjellige organisasjoner til medvirkning i det videre arbeidet med samfunnsdelen av kommuneplanen, som er frivilligheten. Med fokus på hva vi kan hjelpe hverandre med på tvers av kommunen, det å koble frivillighet og folkehelse. For at dette skulle være forutsigbart for alle, så fikk alle spørsmålene og planene for arbeidet på forhånd. Alle visste hva de skulle diskutere og hva de kunne være med og medvirke i. Mye spennende kom fram. Sitat fra en av deltakerne. Hei og takk for møtet i går. Godt organisert gruppearbeid. Det var godt å sitte sammen med folk som jobber innenfor omtrent det samme som meg selv. Da har vi mange fellesnevnere, og praten blir da mye lettere. Det var et veldig godt engasjert gruppemøte som jeg var med i. Vi fant ut at det er viktig med faste etablerte møteplasser. Det at alle vet hvem de kan henvende seg til. Det vi kan utveksle tjenester og være nysgjerrig på hverandre. En slags frivillig børs. Noe kunne vi kvittere ut med en gang, for eksempel tilgjengelighet på ettermiddagen fra kommunens side. Noe annet som kom fram, for å styrke samarbeidet mellom kommune, frivillige organisasjoner og det behovet, så er det behov for koordinering. Bygdene føler seg glemte, mange eldre ønsker å bidra, men de vet ikke hvor de skal henvende seg til. De ønskte en pensjonistpool, en henteordning for eldre som ønsker å bidra. Trenger en kanal der frivillige lag og organisasjoner kan annonsere sine tilbud og aktiviteter. Medvirkningsmøte som dette er viktige arenaer for innspill og behov knyttet til kontakt. Takk.